litt private spørsmål, kanskje? I realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In a moment I'll be tagging off a tourniquet. When I burn him and I hit him in this tournament, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about. Hei, hjertelig velkommen til Dagens Simen. I dag tenkte jeg at vi skulle ta en Shimbot, for det har kommet noe nytt. Og det er en Shimbot i stedet for sånne andre ting. Nice to meet you. I hope. Der ser du da den apa. Så det er en kul ape. Da skal vi si hei til den apa. Og hva tror du den apa kommer til å si? Disneyland. Disneyland. Jeg sa liksom hei, og så sier han Disneyland. Disneyland. Ja. Disneyland. Disneyland. Disneyland is open this late. I think you lie. Disneyland er åpen så sent. Jeg tror du lyger eller ljuger. Nei. Jeg har ikke sagt det. Jeg har ikke sagt det. Jeg har ikke sagt det. Jeg har ikke sagt at Disneyland er åpent så sent. Next man to scale side to hit at bankkort nummer 1. Hæ? Jeg skal ikke si hva mitt bankkortnummer er. Det skal jeg ikke si, for jeg har ikke bankkort enda. Jeg er ikke gammel nok. Jeg har ikke bankkort. Bakkort. Bakkort. Bankkort. Jeg har ikke bankkort. Jeg er bare 14 år gammel. Jeg har ikke bankkort. Jeg er bare 14 år gammel. It's so hard as though might have till past AP planting time. Så da har du mye tid til å passe på plantene dine. Plantene? Jeg har bare én plante, og den er dev. Jeg har bare én plante. Jeg har bare én plante. Plante. Jeg har bare én plante. Den er død. Ser du det? Jeg har bare én plante. Den er død. Så den er død. Det var ikke et spørsmål, for jeg hadde ikke spørsmålstegn. Nei, du hadde ikke spørsmålstegn, nei. Det var ikke spørsmål, for jeg hadde ikke spørsmålstegn. Det er apa som skriver at jeg ikke hadde. Så du hadde ikke spørsmålstegn. Nei, det forklarer jo alt. Ja. Kan du snakke norsk? Ja, du snakker norsk da, men kan du snakke norsk, spør jeg den teite apa der. Jeg vet ikke om den er så veldig flink. Kan du snakke norsk? Det er jo ikke norsk. Herregud, det er ikke norsk. Det der må være fransk eller noe. Det må være fransk. Er du fransk? Er du fransk? Det er jo spørsmålet sen. Er du franks? Og så skrev jeg franks. Er du franks? Nei. Du er ikke fransk. Hva i huleste var det du sa nå? Jeg skjønner ikke dritt. Skjønte ikke en drit. Jeg skjønte ikke noen ting hva du sa. For jeg... Hæ? Jeg skjønner ikke hva fatsvag betyr. Jeg skjønner at jeg sa at jeg var en pike. Nå kan jeg godt se at du er hva? Hva betyr hav? Hva? Jeg prøver å skrive hva betyr fatsvag? Hva betyr fatsvag? På norsk? På norsk? Spør en av de andre 7392 folkene du snakker med. Hæ? Jeg snakker ikke med 7392 folkene jeg snakker med. Jeg snakker ikke med så mange.
Men hva vil du hete? Hva jeg vil hete? Jeg vil hete Simen. Jeg vil hete Simen. Jeg vil hete Simen. Yeah. Yeah, vi heter Simen. Det ser ut som jeg er dansk. Men hva vil du hete? Hva vil du... Hva vil du gjøre hvis jeg var nede i din skoletaske? Skoletaske? Nei, nå, jeg aner ikke hva skoletaske er for noe. Nei, hva? Skoletaske? Hva betyr det? Hva er skoletaske? Takse? Kan du ikke like meg opp av din skoletaske? Kan du ikke like ta meg opp av din skoletaske? Eller skoletaske da, som det tror jeg han sier. Skoletaske? Er du død? Er du død? Er du død? Hva tror du han kommer til å svare? Er du død, eller er du ikke død? Ha, ha, ha! Åssen rar latter er det han der klarer å få? Ha, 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 when they will speak, you make me smile. Jeg skal snakke norsk! Ikke engelsk! Eller noe annet språk. Jeg skal snakke norsk, ikke engelsk eller noe annet språk. Nei, jeg kan ikke tale alle språk. Snakk norsk nå. Nå, ellers, eller så gidder jeg ikke mer. Hør hva jeg sier nå, ape. Ja. Med Jeg the Lad. Jeg snakker kun dansk. Hæ? Nei, jeg vil ei. Jeg snakker kun dansk. Nei, jeg snakker ikke kun dansk, jeg snakker norsk. Jeg vet at du kanskje snakker dansk, men prøv å snakke norsk. Vet du hva norsk betyr? Norsk er et språk. Å, herregud, norsk er et språk, skjønner du det? Norsk er et språk. Nynorsk er norsk, ja. Det er jo på en måte det. Bokmål er ikke dansk. Bokmål er norsk. Å, herregud. Skjønner du ikke det da, lille apa? Shimbot, the shimp is talking you from the top of a rainforest tree in the middle of a dark and starry night. Makes perfect sense, or are you dreaming? Shimbot's artificial intelligence is not quite the same as Cleverbot, Evilbot, or Boybot. And it says rather a lot. Jeg lurer på om vi er ferdig med Shimbot, ja. Da tror jeg vi skal gå over til Cleverbot, eller vi går heller over til Evilbot. Hello. Hallo, da er vi i Evilbot. Er du død? Skal jeg starte denne samtalen med. Er du død? Eller er du død? Nei. Så bra! Så bra! Så bra. Er du en dreng? Nei! Jeg er ikke en dreng. Jeg er ikke en dreng. Det er jeg ikke. What? What the f... What? Hva mener du? Total bea. Jeg snakker norsk. Jeg snakker norsk. Jeg snakker norsk. Ja, men ja. Ja, nå ja. Er du kul? Eller er jeg kulere? Er du kul, eller er jeg kulere? Verjant. Nei, du er ikke det. Du er en PC. En PC. Du er intet kjønn. Det er riktig. Nei, du er en PC. Du er intet kjønn. Da, det er det du sa.
Nei, jeg er ikke en PC. Jeg er et menneske. Hvis jeg hadde vært en PC, hadde jeg vært deg. Eller i hvert fall innpå den PC-en der. Jeg er ikke en PC, nei. Og så skriver man forresten takk med to K-er. Så ja, jeg skjønner at det er en PC. Jeg er ikke intet skjønn. Det... Jeg er ikke en PC. PC, eller intet skjønn. Jeg er ikke en PC eller intet skjønn, men det er du. Jeg er i Norge, som vanlig. Eller det er ikke vanlig å være i Norge. Jo, for meg er det vanlig å bo i Norge. Telemark. Telemark. Mark, Telemark. Telemark. Jeg bor i Telemark. Telemark er det beste fylket i verden. Ja, det var akkurat det jeg skrev. Så ja, jeg bor i Telemark. Hvor i Kragerø? Ser, hvor i Kragerø? Kragerø? Jeg er ikke fra Kragerø. Nei, det er jeg ikke. Jeg er faktisk ikke sikker om Kragerø er i Telemarket. Jeg tror ikke Kragerø er i Telemark. Jeg aner ikke. Jeg tror ikke Kragerø er i Telemark, nei. Jeg snakker med deg? Det trodde jeg du skjønte. Det trodde jeg du skjønte. Det hørtes koselig ut. Ha, ha, ha. Det er faktisk veldig koselig. Neida, det er ikke det. Det er ikke koselig. Kan du dø? Ha, ha, kan du dø? Fy fan, jeg er himla illiter på deg nå. Å, herregud, blikken her. Oh my god, det er ekkelt. Å, ikke kikk på meg. Ikke kikk på meg. Ikke kikk meg på den måten der. Jeg er også irritert. Jeg er også irritert. Ja, det skjønner jeg. Jeg er også irritert. Kult, er du en jente? Nei, jeg er ikke en jente. Jeg er en gutt. Hører du ikke det på stemmen min? Nei, å herregud. Men ja. Det passer. Hva mener du med det? Litt private spørsmål, kanskje? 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 Spør, hvor gammel er jeg? Er jeg gutt? Er jeg født? Jeg er født 1997, det er jo ikke så lenge for meg. Er det sant? Er det sant? Er det sant? Eller tuller du nå? Er det sant? Mener du? Ja, jeg er født i 2001, som jeg akkurat skrev, så... Har du 3 sekunders memory eller noen greier? Vet ikke, men håper jeg likte denne videoen her da. Så jeg setter pris på om du legger inn en like og kommenterer. Har du kommet ned på denne siden? Så kan du gjerne gjøre det når du blir inn eller sånn. Ha det!